kveld har en ny norsk film premiere. Den skal vises i 24 byer her i landet og laget av en debutant. Men alt før publikum har fått sett filmen han blitt slaktet, og det så hardt at det vanskelig å finne maken. Filmen heter Dis. Det snart 20 år siden filmen Dis skapte overskrifter da den ble vist på Klingeberg kino bak meg her. Dette var en av Norges første lavbudsjettsfilmer, og den ble spilt inn for skarve 300 000 kroner. Og derfor så ble den også satt opp på en av de minste salene. For det var ingen som ventet at dette skulle bli en av Norges historiens mest omtalte og kjente filmer. I filmen møter du 6 ungdommer som alle er på reise på søken etter kjærlighet. I byer som Kairo, Oslo, Paris og New York. Filmen uten dialog, og handlingen drives frem av fortellerstemmer. Jeg har bestemt meg for å overraske henne. Hun sto der. Den største rollen blir spilt av den gang ukjente Aune Sand, som også var regissør for filmen. Lite ante han at Dis skulle bli offer for tidenes norske filmslakt. Men også bli et unikt kultfenomen. Det var en helt merkelig stemning som jeg aldri har opplevd noen gang tidligere i en kino, og som jeg kanskje heller aldri mer får oppleve. Når gikk det opp for deg, Aune Sand, at Dis popularitet ikke utelukkende skyldtes dens kvalitet? Altså, lenge etterpå. Altså, det var sånn tema for folk. Snakker du for din sykemor nå, på en måte? Nei, nå snakker jeg for veldig mange unge mennesker, og jeg den første filmen som kommer utenfor norsk filmsystem. Helt til starten var det bare Aune og meg. For da gikk vi, husker jeg, gatelangs en dag og sa, vi som så interessert i film, hvorfor lager ikke vi en film? Jeg var 19 år da jeg traff Aune, og vi ble kjærester, og etter et par måneder så spurte han meg om jeg hadde lyst til å være med til Kairo og spille inn en film. Vi hadde en idé om en reise. Det har vi alltid vært fascinert av, filmer som har reisen som tema. Og som ikke nødvendigvis har et klart definert mål. Vi var unge og søkende og hadde lyst til å bli skuespiller. Alt lå foran oss, ikke sant? Så for meg så var jo han bare en spennende person som hadde masse ideer og som hadde lyst til å lage en undergrunnsfilm. Han virket fremmed. Som en du kjente, men egentlig aldri har kjent. Vi var jo en gjeng som ikke var utdannet filmskapere. Vemund vet jeg hadde lest en veldig tykk bok før han reiste. Hvordan bli fotograf over natta. Altså, jeg fikk jo aldri noe manus, så jeg vil jo si at den filmen basert på ren improvisasjon. Jeg traff han 2 dager senere. Vi sa lite til hverandre. På en liten fransk kafé, bare et kvartal unna Babelokmarkedet, ble vi sittende. Jeg tror nok knapt det noen som har laget en spillefilm, med så enkle midler. Altså uten noen filmskole, ingenting. Bare med lær deg selv-bøker. Det tror jeg, i hvert fall på den tiden, var det ingen som hadde gjort det. Det finnes sånne unge entusiaster med sterkt uttrykksbehov som tar pengene fra sin egen lommebok og lager low-budget-filmer, eller nesten no-budget-filmer da. Filmer som koster nesten ingenting. Ja, det begynte med en enorm naivitet og en drøm. Og så skjønte man jo etter hvert at film er veldig mye bare arbeid. Til å begynne med så var vi veldig opptatt av at vi på en måte skulle lave en film som skulle ligne på en dyr film. Men etter hvert så har jeg skjønt det at det viktigste er
mitt uttrykk. Mitt første møte med Aune Sand, det var I kommunens filmsentral. Og Aune kom opp og lurte på om vi kunne tenke oss å kikke på en film han hadde laget. Og så sa jeg at, ja, men jøss, har du laget en film? Du har jo ikke søkt om noe støtte eller noe slikt. Nei, sånn, jeg har laget for egne penger, jeg sa han. Og dermed så vokste jo en god følelse I meg da, at han virkelig gikk inn for å lage en spillefilm for egne penger uten å søke staten om midler. Så tok jeg med denne over til Oslo Kinematografer, til min veldig gode venn, Vinde, Ingeborg Moraes Hansen. Hun sa til meg, Knut, den filmen skal du ikke sette opp. Når Ingeborg Moraes Hansen åpner munnen, lytter Film-Norge. Her jeg verdens mektigste kinodirektør for dagen, men vi får ikke pusset messingen. Vi mente filmen var dårlig. Den burde aldri vært vist, fordi vi setter jo ikke opp dårlig film for at vi skal invitere folk til å se noe dårlig. Så sa jeg at Ingeborg, den skal jeg sette opp, eller vi sette opp. Nei, sa hun, det skal du ikke, og det et pålegg. Nei, sa jeg, det ikke et pålegg for Oslo Kinematografer. De har I sine statutter at de skal vise enhver norsk spillefilm skal ha mulighet til å bli satt opp I Oslo. Og slik ble det. Og det tror jeg var I februar I 95. Pressevisningen var en opplevelse. Det føltes litt sånn filmhistorisk, nærmest. For jeg husker min egen reaksjon på filmen var at den innledes med noen, altså den har noen fantastiske bilder, og innledninger ikke minst, det noen sånn panoramabilder over Kairo. Fantastisk flott fotografert. Og disse bildene, de lova noe. Altså, du fikk en følelse av at her skal det komme noe av betydning. Det gjorde de ikke. Ikke på noe vis. Hvem vet egentlig hva som rett og hva som galt? Jeg mener, skal man ikke følge sin egen intuisjon? Og hva følger man I så fall, om det ikke ens egen intuisjon? Noe var I ferd med å skje I livet mitt. Jeg husker at det var utrolig mye slakt, eller at det var helt enormt. Det var jo en massiv negativ omtale med et unisont anmelderkorps, inkludert en anmelder som mente at filmen var så dårlig at den sprengte seg ut av karakterskalaen til null. Altså Harald Kolstad I Arbeiderbladet, han greide jo å få Arbeiderbladet faktisk til å måtte slutte med terningkast. Og da gir du opp. I dag premieredagen, men kritikerne rasende. Dette den historiske norske kalkuntoppen, skriver en anmelder. Noe verre, aldri, skriver en annen. Replikker fra de håpløse klisjers søppledynge. Eller det ille, latterlig. Ja, skal vi gå inn I fordumstid? Jeg har aldri oppfattet meg selv som annerledes, eller som spesiell, eller unik, annet enn at jeg har hatt en enorm kjærlighet til den friheten som mamma og pappa har gitt oss til å utvikle det vi måtte ha av lekelyst. Her har vi kamera som jeg lavde dis med, og det jo tungt som bly. Jeg så
avisene på første gang på morgenkvisten den 17. februar 1995 var det vel på Majorstua og da kom jeg inn I butikken klokken var vel 5 på morgenkvisten og så ser jeg da hele remsa det som gikk igjennom meg da tankene da, det var hvor jeg kommer fra, hvem jeg jern mamma og at nå skal jeg vise Norge hvor sterk jeg Har denne dagen gjort det med ditt selvbilde, Aune Sand? Nei, du kan si mitt selvbilde helt uavhengig av mennesker som jeg ikke kjenner og hva de skriver om meg. Men det klart at det ikke noe morsomt å få fremstilt seg selv på den måten. Men jeg tror når det kommer til stykket, og det ikke så veldig mange som skal se min film, før min film I forhold til utgiftene en kassesuksess. Og I norsk sammenheng så jo ikke det hverdagskost, så det jo interessant oppi alt dette her sånn. Jeg husker egentlig best premieren, må jeg helt ærlig innrømme. Og den husker jeg jo som veldig spesiell. Veldig sånn vinglete mellom hva dette, kan vi tillate oss å le, dette, det virkelig så pinlig? Og at det la seg en sånn veldig sånn dyster, samtidig sånn ironisk, vond stemning over salen da. Så det var da jeg også virkelig forstod at her, hva det jeg har vært med på liksom? De som satt ganske langt nede, nesten helt først, at det var noen som lo, og da husker jeg tenkte... At det veldig, veldig barnslig. Det husker jeg tenkte. Fordi jeg forstod jo ikke hvorfor de lo. Ironisk nok hadde jeg også hørt mye om Paris. Hørt at byen var så utrolig romantisk. I tillegg til at den var da veldig pretensiøs og veldig alvorlig ment, så var det nok I veldig stor grad disse sitatene som kom til å på en måte ta liv av den. Synne hadde en sterk dragning mot tunneller. Vi kalte dem for våre hemmelige rom. Det noe med den hvor du liksom handlingen foregår utenfor lærrette, rett og slett. I denne bilen hadde hun sittet værfast I Alaska. Og kjørt gjennom Alabama med 30 høner I baksetet som en tjeneste for en gammel negerkone. Og dialogen var jo også helt høystemt patetisk I forhold til hva du opplever med øyesansen din. For eksempel når det heter måkene lettet fordi de skjønte vi ville være alene. Måke lettet og fløy utover vannet. Som om de skjønte at vi ville være alene. Den ment alvorlig eller det en ironi fra fortellerens side? Ja. Og hva svaret? Det ikke, kan ikke jeg svare på. Jeg gikk en fremmed gutt I møte. Solen sank langsomt. Min favoritt har jo alltid vært jeg visste at jo lenger jeg ventet, jo kortere var det til han kom. Jeg visste at jo lenger jeg ventet, jo kortere tid var det til han kom. Fordi det ren logikk og ren matematikk I mitt hode. Det sier seg selv. Det ikke så mye poesi ved det. Og det jo manges favoritt, så det utrolig morsomt. Jeg synes jo den på mange måter genial. Den banal, den obvious og enkel. Men samtidig så rommer den egentlig hele livet. Når det gjelder innspillingspotensialet på filmen, så ikke jeg noen særlige muligheter, må jeg si. Jeg tenkte at denne her, kanskje den setter Norges rekord med 4 dager eller noe sånt. Og så skjedde det jo merkelige ting. Vi fikk lov til å være med Aune Sand ned på Klingeberg Kino, hvor det trangt opp plassen. Så følg med her, så skal vi se hva som skjedde. Vi dro ned på Klingeberg, da det passerte 6000 tilskuere. Og når gjestene kommer, så får de høre følgende. Klokka 8. Den utsatt, sa jeg. 9:30, da. Den også utsatt. Jeg husker jo veldig godt en sånn summing. Det kan være at jeg ble paranoid eller noe sånt, men jeg husker liksom fra universitetet, fra Fredrikke, fra kantina, sånn at det var sånn summing. Alle pratet om dis. Så fikk den da ord på seg for å være en vorspielfilm. Så alle som skulle på party
på fredag og lørdag, de hadde først en omgang hjemme antageligvis da, med en liten drink eller fem, og så dro de ned på Klingenberg, og så hadde de denne forestillingen hvor de da høylytt kommenterte og stilte spørsmål og fikk svar fra læreren. Når jeg ser for meg det jeg så rundt meg, så var det ikke sånn sitte og se på kino, det var mye mer sånn folk hadde liksom beina på radene foran, og det var, jeg bare husker at det kokte. Så det, i mitt hode så var det en sånn Cinema Paradiso-stemning, at det var en helt annen. Det var liksom stående applaus mange ganger i løpet av filmen, og det var lov å snakke høyt, det var lov å gjøre masse ting som jeg mener ikke lov på kino til vanlig. Og dette ble jo kult. Alle skulle se den. De kledde seg, jeg husker også, det var sånn pyjamas-selskaper, ikke sant? Hvor de gikk i antrukket pyjamas for å se filmen. Det ble altså en stemning i denne kjellerkinoen som var helt unik. Kjempemorsomt var det. Jeg tenkte jeg skulle komme hit i dag, for jeg har hørt at det er en veldig god stemning her. Og varme dere litt opp før forestillingen. En liten spesiell for dere her i kveld. Og jeg har hørt at de pleier å kjøre bølgen under forestillingen. Jeg var til stede på noen av de visningene, eller kanskje mest at jeg gikk inn under forestillingen uten at publikum visste det, og fulgte med på den elektriske stemningen som var i stallen. Altså, det var helt vanvittig. Folk spilte jo gitar, de sang, og de kunne replikkene utenat, og det var jo en enorm energi, og noen hysja på andre, og det var jo helt vilt, så jeg var jo veldig stolt av at vi hadde klart å lage en film som skapte et sånt engasjement. Et lite interessant, det er at hvis min film hadde fått bra kritikk, så ville jeg latterliggjort hele norsk film. Og det er ganske interessant å tenke på. Ja, den sjansen tok du ikke. Applaus, Aune Sand. Må ikke du si, Tor, han har mot i brøstet? Han har mot i brøstet. Fordi at denne kritikken ble så massiv, så ble han litt sånn... Han ble kanskje litt offentlig mobbeobjekt på en eller annen måte. Så det ble litt sånn greit å kritisere han på et vis. Hvis Ari Behn tror han har opplevd mobbing, så tror jeg han kan ta en lang prat med Aune Sand. For det var akkurat samme typen mobbing. I Norge har vi jo ikke vært så flinke til å ta denne typen annerledeshet. Vi ikke gode til å ta det pretensiøst og svulmende og svulstige. Det har vi aldri vært, altså. Det var jo samme året som Lillelørdag ble startet. Det var jo sånn veldig ironiske mennesker som var en del av hele ironigenerasjonen, så det var en sånn veldig sånn clash, eller hva skal jeg si, sånn to helt motstridende kulturer da. Den sånn romantiske, naive, litt sånn mot det patetiske, opp mot det superironiske. Å snakke litt om følelser, gråte litt og vise følelser, det tror jeg ikke er noe dumt helt da. Jeg er glad i dere, redaksjon. Jeg synes... Du har Norge på 90-tallet, og du har fått en slags sånn postmoderne revolusjon. Du har fått Pulp Fiction, du har fått Erlend Lo, og du har fått Lillelørdag, og du har fått bare Egil, alle mennesker som plutselig selger 100.000 av plater. Og midt inn i dette her, så kommer på en måte Dis. Den treffer zeitgeisten og samtiden på en helt katastrofalt dårlig måte. Det er liksom det verst tenkelige tidspunktet å slippe den typen film på. Det kunne jo ikke gå. Helt, ja. Mine damer og herrer, her er kveldens siste gjest, Aune Sand. Velkommen. Jeg følte at han var på alle TV-kanaler og alle aviser helt til å forsvarte den filmen, og jeg fikk utrolig mye pepper, rett og slett. Audun Sand, for de som ikke har fått med seg, du er altså mannen bak en absolutt lavbudsjett film, og den ble slaktet totalt. Totalt slakt. Av avisen. Ja, deilig! Deilig å få en slakt, dere! Oi! Neida. Det var ikke bare slakt. Jeg har fått blant annet Klassekampen, hadde jeg ikke forventet, var meget positive, og Fedrelandsvennen var veldig positive. Hvordan var det å se det? Nei,
min første reaksjon på det Rondo-klippet jo at jeg ser ut som et sexdyr. Og jeg har jo meninger om hvorfor så mange ble provosert. Og jeg tror det har veldig mye med min seksualitet å gjøre. Altså utstråling av seksualitet. Og frykt for det ukjente. Og frykt for det som er annerledes. Og igjen, en lavbudsjettfilm som laget på den måten, vil jo helt naturlig, det ligger jo i sjangerens natur, ha elementer som svakere, om det da sekvenser som faller helt igjennom av forskjellige grunner, så burde ikke det være grunnlag for det voldsomme hat og den reaksjonen som kom. Jeg husker konkrete episoder på gata, hvor folk spyttet etter han og sa ting. Og, ja. Det var ikke så veldig gøy for han. Selv om han kanskje fremstår som veldig tøff og sterk og sånn i media, så det var jo ikke noe gøy. Men det var det jo ikke for noen. Det som jeg tror han synes var tøffest, var den konfrontasjonen han fikk av folk på gaten. Da. Folk som stoppet han og skjelte han ut og spyttet på han. Og, ikke sant? Han fikk jo mye dritt. Da. Det jo ting som jeg bare har fortrengt, og sånt, men det var jo mye aggresjon. Det var vel 7 forsøk på nedskaling, 1 som traff ikke godt. For jeg var jo klar over at det kunne komme. Eller på gata i det daglige, altså du går ned ved gata og så hører du folk si sånn. Det å bevege seg ute i det offentlige rom i den perioden hvor de var på kino, det var jo en utfordring. Det gikk jo inn på han. Men så fant jeg ut at okay, nå har du fått igjen pengene dine, og du har tjent litt ekstra også, så slipper du å få alt det der peppere efterhvert. Så nå kutter vi. Det å trekke filmen var jo et utløp for egentlig å vise at denne filmen er min. Og jeg kan gjøre hva jeg vil med den. Jeg kan vise den, eller jeg kan la være vise den. Det er jo litt rart med Dis, at det er nettopp den som ofte blir fremhevet som den største kalkunen. Den er laget på nesten ingenting. Den er laget av veldig få mennesker som hadde veldig lite erfaring, så fallhøyden i utgangspunktet burde være veldig lav. For at det virkelig skal være en kalkun, så synes jeg heller at det bør være snakk om filmer som går veldig høyt ut, som har veldig høy fallhøyde, og likevel faller. Det er skikkelig kalkuner. Jeg så den igjen på Cinemateket i Oslo i 2007 eller 2008. Det håndverksmessige var betraktelig mye bedre enn jeg trodde. Som filmbilder og filmfortelling så er den ganske fin. Det er også dette her med at det poetiske og liksom frie får slippe veldig godt inn, og den der skoleflinke måten å lage film på, som mye norsk film på 2000-tallet bare preget, er helt borte. Og så er det friere, og så er han liksom, han er ikke toppt bak en vogn når det gjelder det estetiske for å fortelle med bilder, så jeg synes det er ganske fin. Flere av scenene i Cairo synes jeg er veldig fine. Både fotomessig, men også måten den er strukturert, og måten den på en måte har en litt sånn syklisk form.
Og også, jeg liker også Oslo-segmentet ganske godt. Jeg liker den måten å bruke en bil som kjører rundt i Oslo, og, ja, og bruke bilen som en arena for en kjærlighetshistorie. Og jeg har en dragning mot tunneler, så det ikke noe gærent I det. Ja, altså, det som mest imponerende jo at han I forkant av filmen gikk ut og kjøpte seg et 35 mm kamera. På den tiden I 95, det var det ingen som gjorde det. Lager du film, så var du en profesjonell filmskaper som leide utstyr fra norsk film, og du hadde profesjonelle folk til å operere kamera. Han gikk ut og kjøpte seg et gammelt brukt kamera, lærte seg selv å operere det kamera, og så reiser han ut med kompisene sine rundt I verden og lager den filmen han har lyst til å lage. Og det en poetisk meditasjon over kjærligheten og en hylles til kvinnen og til den mannlige brunsten og ja, de temaene som Aune Sand opptatt av. Her var det en film som var laget av amatører med et uttrykk som var tidvis amatørmessig og det var nok sjokkerende I seg selv. I dag det annerledes fordi amatørmessighet noe vi på en måte har fått et helt annet forhold til fordi vi kan legge ut ting på YouTube. Vi måtte bader I amatørmessig uttrykk hele tiden. Så I dag ville ikke Dis blitt oppfattet på samme vis. Nei, det jo en av disse filmene. Det litt vanskelig å gi et terningkast. Man må på en måte akseptere en del ting, eller ikke akseptere dem av feil og mangler. Da. Men jeg synes sånn som det ser ut nå, så ærligheten og nærheten I den, og det også litt sånn på bakgrunn av alle de elendige norske filmene som lages hvert år, utrolig mye kjedelig film, så ville jeg ville heller godt å sett Dis igjen nå enn 85% av det som kommer på kino norske filmer hvert år. Så jeg vil gi den et terningkast 5. Og det ikke bare helt subjektivt, men også sett I lys av sånn norsk filmbransje har blitt. Hvis du ser tilbake I tid noen år, og tenker på hvordan du den gangen så fremtiden, setter det opp mot hvordan livet virkelig ble, vil I alle fall for min del fortone seg annerledes. Hei. Se her, vet du, det jo... Jeg synes jo film, det på alt dette grannet her, liksom. Hva det for noe? Ja, hva det? Det et godt spørsmål. Så det ikke så mange som kan dette her lenger, altså reparere på sånne gamle kameraer. Fungerer det fortsatt? Dette strøkent. Ja, det som en gammel fransk bil. Det fungerer utmerket. Så det er veldig gode minner, og ja. Jeg skulle gjerne ha brukt det mer, men sånn har på en måte ikke livet blitt. Det blitt... fylt med andre farger. Hei!